Takk skal du ha, og tusen takk for invitasjonen. Kjære statsråd, kjære forsamling. Jeg er spurt om å snakke om åpen tilgang, et opplagt og uproblematisk regimeskifte. Det vil jeg gjerne snakke om, men jeg vil også berøre den videre tematikk som er knyttet til hvem eier forskningen, og snakke litt om forholdet mellom forskning og samfunn. Men jeg vil starte med samfunnsrollen. Det at forskningsbasert kunnskap betyr stadig mer for samfunnsutvikling og for samfunnets problemløsning. Det endrer også forskningens stilling i samfunnet. Dette er en grunn til at samfunnets utfordringer i økende grad også blir forskningens agenda. Forskningen får eller tar mange av sine problemstillinger nettopp fra samfunnsaktuelle utfordringer. Samfunnet, næringslivet, politikken og sivilsamfunnet har et tilsvarende behov for å bruke forskningsbasert kunnskap, og dermed også for å etterspørre forskning og tilsvarende dialog om utnyttelse av forskningsresultatet. I dette lyset så er det en selvfølgelighet, noe uavvendelig, at vi har åpen tilgang. Og digitaliseringen forsterker dette. Vi er nå vant til instant og søke informasjon i det øyeblikk vi trenger den. Da kan ikke kremen av vitenskapelig kunnskap ligge forskanset bak høye tidsskriftkontingenter eller andre stengsler. På sett og vis er det digitaliseringen pluss et ikke perfekt virkende marked, som statsråden sa, som har beredt grunnen for open access. Og svaret enkelt, det er et opplagt skifte. Men som alle overgangsfaser så er det selvsagt ikke uproblematisk. La oss ta det opplagte først, som nå er allerede diskutert. Samfunnet har krav på å få tilgang til forskningsresultatet som fellesskapet har finansiert. Det gjelder særlig de mange potensielle brukere av forskningsresultatet i næringsliv, offentlig forvaltning og sivilsamfunn. Utgangspunktet må være at resultatene av offentlig finansiert forskning er å betrakte som et kollektivt gode, altså noe som alle har tilgang til og kan benytte. Åpen tilgang til resultatet vil styrke forskningens samfunnskontrakt ved at vitenskapelig virksomhet knyttes tettere til det øvrige samfunn. Dette er nødvendig i et stadig mer forskningsavhengig, kunnskapsavhengig samfunn. Åpen tilgang er på denne måten et konkret tiltak for å fremme utviklingen av kunnskapssamfunnet. Slik det er i dag, har de fleste forskere ved de store norske institusjoner god tilgang til forskningslitteraturen gjennom dyre abonnementsavtaler. Men det finnes mange potensielle brukere av forskning i næringsliv og offentlig virksomhet og i mindre forskningsmiljøer som ikke har den samme tilgangen. Det hemmer samfunnsutviklingen og vår evne til fornyelse og vår kapasitet til å møte store samfunnsutfordringer. Så åpen tilgang til resultater bedrer også kommunikasjonen mellom forskere og bidrar til et mer velfungerende forskningssystem. Den globale kunnskapsutviklingen vil også nyte godt av dette, og ikke minst vil forskere i fattigere land få tilgang til resultater som de ellers ikke ville ha råd til å betale for. Så i sum, åpen tilgang er bra både for forskning og for samfunn. Og det er sterke drivkrefter som beveger publiseringskulturen mot åpen tilgang. De har vært nevnt. Jeg har allerede vært inne på teknologi. Digitaliseringen har gitt oss nye muligheter for kommunikasjon, nye lesevaner, nye forventninger til tilgjengelighet og bruk. Åpen tilgang dreier seg om å utnytte mulighetene som digitaliseringen gir til å bygge et kunnskapssamfunn basert på tilgjengelighet, deling, rask og bred kunnskapsspredning og samhandling. En annen driver er politikkens forventninger. Det er et sterkt politisk ønske om å få mer igjen for investeringene som samfunnet gjør i forskning. Dette betyr bedre kommunikasjon mellom forskere og mellom forskningssektoren og det øvrige samfunn. Det gjelder både nasjonalt og internasjonalt. Og det er heller ikke ønskelig å fortsette å betale betydelige summer av offentlige budsjetter for å få tilgang til
forskningsresultater som i utgangspunkt er offentlig finansiert. Slik den abonnementsbaserte økonomimodellen har utviklet seg, så er den ikke lenger bærekraftig og innebærer dårlig utnyttelse av offentlige midler. Alt dette er gode og kanskje opplagte argumenter for å endre publiseringsmodellen. Men er det snakk om et regimeskifte? Det er jo et sterkt ord. Vi antar at de fleste aktørene som er på banen i dag vil fortsette sin virksomhet. Vi ser at for eksempel forlagene er i ferd med å tilpasse seg de forskningspolitiske endringene. Så det vil nok i overskuelig fremtid være store internasjonale konsern som utgir og tjener penger på akademisk publisering. Men selv om vi vil fortsette å betale forlagene for tjenester som utvilsomt bidrar til kvalitet når forskningsresultater skal publiseres, så vil vi i alle fall gjøre forskningslitteraturen tilgjengelig for alle. Et problem er at institusjonene og universitetsbibliotekene i en overgangsperiode fra et abonnementsbasert økonomi til åpen tilgang vil få ekstra utgifter. Dette er selvfølgelig fordi de både betaler for publisering av artikler og bøker med åpen tilgang, og fortsatt betaler abonnement på vitenskapelige tidsskrift. Derfor er det viktig at vi får til overgangen så raskt som mulig. Forskningsrådet har tatt initiativ til å fremskynde overgangen gjennom å etablere en egen støtteordning for åpen tilgang, der vi dekker inntil halvparten av institusjonens publiseringskostnader i Open Access-tidsskrifter. På sikt bør imidlertid publiseringskostnader betraktes som normale driftskostnader, som kontorplass, skrivebord, PC, på samme måte som utgifter til abonnementer håndteres i dag. Men så må det ikke bli slik at kampen om publiseringsmidlene fører til at ikke alle forskere får anledning til å publisere sine resultater. Å sikre alle forskeres muligheter til å publisere er viktig, og det må være et viktig institusjonelt ansvar. Mange institusjoner har i dag etablert publiseringsfond for slike formål, og disse er nå godt støttet opp av Forskningsrådets støtteordning. Et annet utviklingstrekk som vi ser nå er at institusjonene i langt større grad går sammen og krever åpen tilgang for sine forskere når de publiserer, sånn som har vært nevnt allerede. Dette har vi sett i Nederland, der institusjonene har gått sammen og fått avtale med de viktigste forlagene. Norge er et lite land, er det sagt, men sammen kan institusjonene forhandle med internasjonale forlag og oppnå tilsvarende avtaler. Men sannsynligvis så er det sterkere internasjonalt samarbeid også her som er veien å gå for å styrke forhandlingsmulighetene med de store forlagene. Dårlig kvalitet blir også trukket fram, dårlig kvalitet på tidsskriftene trukket fram som et argument mot åpen tilgang. Dette må jo tas på alvor slik at ikke useriøse utnytter et nytt publiseringsmarked. Og det er helt tvil om at det finnes og vil komme enda flere mindre seriøse utgivere som vil se sitt snitt til å ta betalt for å publisere, få forskere til å publisere det vi kan kalle røvertidsskrift uten kvalitetsvurdering. Så dette forteller oss jo at vi også her må ha et behov for gode systemer for kvalitetssikring. Vi har jo allerede et kanalregister i Norge, og det er viktig at arbeidet med å kvalitetssikre Open Access-tidsskrift får fortsette med gode vilkår, antagelig i samarbeid med andre land. Nå er jo ikke mangelfull kvalitetssikring et nytt fenomen som kun gjelder Open Access-tidsskrift. Uansett så må den enkelte forsker ha et ansvar for å benytte seriøse kanaler for å formidle sin forskning. En god regel kan være at forskere ikke bør publisere i tidsskrift som de selv ikke ville lese eller benytte i sin egen forskning. Vi må tro at det over tid vil etablere seg et publiseringsmønster der det er nokså klart hva som er seriøse og mindre seriøse utgivere i dette landskapet. Det er, som det har blitt veldig tydelig i dag, bred forskningspolitisk enighet om Open Access. Endringene er slett ikke uten problemer og utfordringer, men jeg har god tro på at de fleste av disse problemene lar seg løse over tid.
Det er for langt mer problematisk å tenke seg at det publiseringsregime vi har i dag skal fortsette. Så en framtid der åpen tilgang til forskningslitteratur sammen med åpen tilgang til forskningsdata vil ha store positive effekter for forskning og for samfunn. KDs arbeid med nasjonale retningslinjer for åpen tilgang er et uttrykk for et ønske om å sette fart på utviklingen. Samme utålmodigheten kom også til uttrykk under en rundebordskonferanse som vi i Forskningsrådet arrangerte tidligere år, og hvor deltakerne representerte sentrale aktører i forskningssystemet. En veldig klar melding fra det møtet. EU er jo en pådriver for økt åpen tilgang til forskningsresultater, både publikasjoner og data. Forskningsrådet vil fortsette arbeidet for åpen tilgang, både nasjonalt og internasjonalt, og se frem til at nasjonale retningslinjer kommer på plass, og vi kan bygge videre på disse. Det er problemer på bordet, de er lette å se, det vil dukke opp kanskje enda flere, men de er til for å løses. Svaret på spørsmålet, hvem eier forskningen, må altså bli at vi alle eier forskningens resultater, dermed må vi ha tilgang til resultatene. Men så oppfatter jeg at konferansens spørsmål går ut over åpen tilgang. Et spørsmål er knyttet til forskning og politikk. Hvem har rett til å fortolke hva som er forskningens bidrag til politikkutviklingen? Vi har fått opp debatter i det siste som berører dette spørsmålet. Sylvi Listhaug får kritikk for å presentere sine egne fortolkninger av en forskningsrapport om innvandring. Per Sandberg har måttet presisere hva næringsrettet fiskeriforskning er for noe. Det har vært spørsmål om næringslivets, og er spørsmål om næringslivets rolle i forskning, i ulike typer forskning. Det som skjer, etter min oppfatning, det er at forholdet mellom forskning og politikk endrer seg. Det er et spørsmål om forskningens uavhengighet, men ikke primært et spørsmål om det. Det er et viktig element i det, men det er noe større som skjer. Det er noe nytt under utvikling. Kunnskap, også forskningsbasert kunnskap, blir et tydeligere element i vurderingen av alle spørsmål i samfunnet. Kunnskapsgrunnlaget blir en viktigere del av politikkutviklingen. Og da følger det mange spørsmål. Hva slags kunnskap bygger vi på? Har vi nok kunnskap? Bruker vi beste kunnskap? Det investeres, som vi vet, betydelige ressurser i kunnskapsutvikling, og forventningene til nytte og effekt øker. Men så er det ikke bare kunnskapens rolle i politikkutvikling som endrer seg. Forskningen endrer seg også på mange måter. Det er et sterkere innslag av flerfaglig, problemorientert forskning. Forskningen går inn på komplekse systemer, både samfunnsfaglige, men også miljøfaglige og helsefaglige spørsmål. Ikke minst forskningen, som er særlig relevant for politikk, flytter seg inn på områder med stor usikkerhet, der konklusjoner må uttrykkes i sannsynligheter heller enn med to streker under. Det er store sprang mellom datagrunnlag, hvilke typer konklusjoner en kan trekke, og ikke minst hva en skal trekke ut som relevant for politisk handling, politiske valg. Det er viktig at vi må ta inn over oss Det viktige er at vi må ta inn over oss at de områdene der forskning kan bidra er også områder som er konfliktfylte. Dette er områder der verdigrunnlag betyr mye, og hvor det også er strid om verdigrunnlaget. Og så har politikken også endret seg. Politikken skjer i en annen dynamikk. Altså vi som leste statsvitenskap på begynnelsen av 70-tallet hadde enkle modeller å forholde oss til i forhold til de modeller som politikere i dag står i. Og så ville det også være naivt å tro at forskningen selv er verdifri oppi alt dette. Alle disse forholdene må bidra til at vi endrer forståelsen av forskerens rolle i samfunn og forskningens rolle.
Vitenskapen blir tydeligere integrert som en del av samfunnet, og ikke noe som står utenfor eller over. Det er klart, disse problemstillingene er jo særlig tydelige i samfunnsforskning, men ikke bare der. Jeg har nevnt miljø- og klimaforskning, forskning knyttet til folkehelse, områder der politikk og kunnskap møtes på utfordrende måte. Så ikke minst samfunnsfagene studerer fenomener der kompleksitetene er overveldende. Under finanskrisen hadde vi en debatt om økonomifaget hadde spilt fallitt. Burde ikke økonomene sett tegnene i tiden slik at samfunnet var mer forberedt? Og hva skal vi si om brexit, og hva skal vi si om valget av Trump? Paul Krugman sa en gang at hvis en økonom skulle få sjansen til å bli gjenfødt, så ville en som hadde levd gudfryktig bli gjenfødt som fysiker, mens en syndig ville bli gjenfødt som sosiolog. I boken Uncontrolled så drøfter en forfatter, Jim Manzi, en annen side ved økonomifaget og finanskrisen. Økonomene var selvfølgelig aktive innspillere og debattanter rundt hva er rette medisin for å takle finanskrisen. Nobelprisvinnende økonomer som Stiglitz og Krugman var sterke talsmenn for en kraftfull stimuleringspakke. På motsatt side sto også Nobelprisvinnende økonomer som hadde helt andre politikk å foreslå. Kompleksiteten var slik at fremragende fagfolk var sterkt uenige, også både om fag og om politikk. Trist, men sant. Så kunne en jo trøste seg med at 5 år etter, så kunne en i alle fall si hvem som hadde rett. Nei, dessverre ikke så enkelt. Etter 5 år så kan økonommiljøene fortsatt diskutere hva som ville ha vært riktig. Kompleksiteten, noe som betyr altså et uttall av samvirkende variabler, påvirker det en er opptatt av, og politisk intervensjon virker i et landskap der også stadig andre faktorer introduseres og utvikler seg. Det er en som har trukket opp dette perspektivet, og som har vært i Norge flere ganger i siste året, og det er den nå meget anerkjente Chief Science Advisor på New Zealand, Sir Peter Gluckman. Hans utgangspunkt og hans drøfting av sin rolle som Chief Science Advisor er nettopp at kompleksiteten i de spørsmål politikkutviklingen dreier seg om er så stor at kunnskapen ofte ikke kan levere entydige svar. Dermed blir også samspillet mellom politikk og forskning mer komplekst. Og så er det klart at politikk avledes jo ikke av kunnskap alene, men av verdisyn, av holdninger, erfaringer, forståelse av opinionen, men også av forskningens muligheter til å gi klare svar. Ta bare 2 spørsmål som det er forsket mye på. Hvordan skal vi forstå nivået på sykefraværet? Og hva er tiltak som kan begrense et høyt sykefravær? Eller hvordan er innvandrere til Norge integrert i samfunnet? Og hva er de beste tiltak for å sikre den ønskede integrering? Hva betyr dette for forskningen i samfunnet og forskerrollen? Jeg mener det må være svært viktig at vi tenker gjennom hva det betyr for forskningens rolle, at vi mange ganger står i en situasjon der forskningsbasert kunnskap er svært relevant for politikken, men der forskningen er preget av kompleksitet, usikre data, sannsynligheter heller enn sikker kunnskap. Forskningens uavhengighet blir ikke mindre viktig, men man kan ikke innta en opphøyet posisjon som om man forklarer gravitasjonsloven. Man må se at dette gir en ny situasjon også for forskningskommunikasjon. Så jeg tror, som avslutning, 2 sentrale poeng. Jeg tror at forskeren må i denne situasjonen være ekstremt åpen og kommunikativ rundt hele forskningsprosessen. Hvilke valg er gjort når det gjelder problemstillinger, spørsmålstillinger, hvilke data bygges på, hvilke analysemetoder er brukt, hvilke tolkninger er gjort, tolkningsforutsetninger er gjort. Så hvis man møter motbør
og politikere for eksempel utfordrer tolkningene og datakvaliteten, så må man møte dette på det nivået, men med sin forskningsfaglige professionalitet. Forskeren må opprettholde, ja, forsterke sin professionalitet, men kan ikke vente at hverken andre forskere eller politikere bukker og takker uten spørsmål og innsigelse. Økt kompleksitet krever åpenhet, ydmykhet og professionalitet. Og så for det andre, politikere må anerkjenne forskningens betydning og ha respekt for kunnskap. Man kan ikke velge bort den kunnskap man ikke liker. Det at forskningen ikke har sikre svar, betyr ikke at forskningen blir mindre viktig. Forskningen har større muligheter enn før til å opplyse saken på svært mange måter og viktige måter. Politikerne trenger forskningens evne til systematisk, datadrevet, kritisk kunnskapsutvikling. Takk for meg.